etter at 2. verdenskrig tok slutt, så fikk vi en ny krig. Men den krigen her, den var ikke som andre kriger. Den kalde krigen var egentlig ikke en krig, men likevel så ble mange millioner skadet eller drept i løpet av de over 40 årene som denne konflikten varet. Hva var det som skjedde, og hvorfor? Og hva gikk egentlig denne konflikten ut på? Vi skal se hvordan Sovjetunionen på den ene siden og USA, Storbritannia og Frankrike på den andre gikk fra å være allierte under 2. verdenskrig til å bli bittre fiender. Vi ser på hvordan den kalde krigen gikk gjennom ulike faser. I perioder var det fredeligere, og det så ut til at konflikten nærmet seg en løsning. Færre igjen en ny hendelse, igjen helt på å utløse en stor krig. Vi skal se at Japan var på taperens side i 2. verdenskrig, noe som fikk store konsekvenser i Asia. Jeg skal fortelle om noen av de store konfliktene som foregikk i løpet av den kalde krigen, og hvordan frykta for kommunismen gjorde at USA gikk inn og støttet alle som ville kjempe imot den røde faren, som de kalte det. Militære allianser, ny teknologi og folk sin kamp for frihet, det er den kalde krigen i et nøtteskall. Kort fortalt så kan vi si at den kalde krigen er et navn vi bruker på konflikten mellom to grupper. På den ene siden så har vi USA og deres allierte. De her de kaller vi gjerne for vestmakten eller vestblokka. På den andre siden så sto Sovjetunionen, som blir forkortet USSR, og deres sine allierte, eller østblokka. Og de her to sidene de har ulike ideologier. De konkurrerte om makten og om å utvikle våpen og teknologi. Vi bruker ordet kald krig fordi de to sidene aldri kriget direkte mot hverandre. Men det var likevel nære på flere ganger, og mange i verden levde i frykt for atomkrig i denne perioden. I stedet for å krige direkte, så støttet både USA og Sovjet andre land og organisasjoner, både med penger og militært utstyr og soldater. Og hvis den ene stormakten støttet en side i en konflikt eller krig, så gikk den andre inn og støttet motparten. Vi sier ofte at de kjempet en stedfortrederkrig. La oss se på hvordan det hele begynte. Jeg kan ikke gi deg et nøyaktig årstall, men den kalde krigen den startet mellom 1945 og 1949. Alt etter hvordan du ser på det. Da 2. verdenskrig sluttet i 1945, har Sovjetunionen, USA, Storbritannia og Frankrike samarbeidet om å vinne over Hitler og Tyskland. Selv om de har samarbeidet, så var det store forskjeller mellom landene. Landene i vest, altså USA, Storbritannia og Frankrike, de var kapitalistisk og demokratisk. Sovjetunionen i øst var kommunistisk. De ulike ideologiene gjorde samarbeidet vanskelig. Vesteuropa de ble bekymret da de så at Sovjetunionen de tok kontrollen over omtrent alle de områder hvor de har bekjempet nazisterne, og de så at Sovjetunionen vokste større. Winston Churchill han var statsminister i Storbritannia, og han holdt en berømt tale om at Europa har blitt delt i to av et jernteppe. De to sidene de ble heller ikke enige om hvordan de skulle dele Tyskland, eller hvordan de skulle få utbetalt krigserstatningene som Tyskland skyldte dem. Og de måtte også finne ut hva de skulle gjøre i områder der som Japan har mistet kontrollen, noe som de har tapt 2. verdenskrig. Lederne i USA, Storbritannia og Sovjetunionen, de har to viktige konferanser eller møter for å diskutere disse tingene her i 1945.
Først så var det Jalta-konferensen i februar. Det var færre Hitler hadde haft. Og så kom konferensen i Potsdam i juli. Og det var etter at krigen var offisielt ferdig. De fire landene bestemte at Korea, som har vært kontrollert av Japan, skulle deles i to zoner. De fant også ut at Tyskland skulle deles inn i fire zoner, og at hvert av disse områdene skulle styres til ett av landene. Men at de her landene, som jeg nettopp snakket om, de skulle altså samarbeide med hverandre om å styre Tyskland. Vestmakten, det var USA, Storbritannia og Frankrike, de slo sammen sine zoner i 1947, og de har lyst til at Tyskland etter hvert skulle bli en egen republikk med selvstyre. Sovjetunionen, de støtta en kommunistisk regjering, og de har full kontroll i øst. Tyskland ble også i praksis delt i to. I vest så var man mest opptatt av gjenoppbygging, mens Stalin han var mest opptatt av å hente verdier ut til Øst-Tyskland og flytte dem lenger inn i Sovjetunionen for å beholde seg verdiene her selv. De fire landene her de delte også hovedstaden Berlin mellom seg. Og det spesielle med Berlin det er at byen den ligger midt inni det som da var Øst-Tyskland. Altså den delen av Tyskland som Sovjetunionen kontrollerte. Og etter hvert som uenigheten mellom Sovjetunionen og Vestmakten økt, og Vestmakten innførte en egen valuta i Vest-Tyskland, så bestemte Stalin, altså lederen i Sovjetunionen, han bestemte seg for å stenge alle grensene til Vest-Berlin. Og dette kaller vi for Berlin-blokaden. Og den vart fra juni 1948 til mai 1949. Og dette det ble den første skikkelige konflikten under den kalde krigen. Og nå var det ikke lenger noen tvil om at forholdet mellom øst og vest har vært iskaldt. Vestmakten mente at det var kjempeviktig å beholde kontrollen over Vest-Berlin og beskytte befolkningen som bodde der, så de begynte å fly inn forsyninger. Dette kaller vi for luftbrua, eller The Berlin Airlift. I 1949 så opphevet Stalin blokaden igjen, og like etterpå ble den tyske føderale republikk opprettet i vest, og den tyske demokratiske republikk, forkortet DDR, ble opprettet i øst. Nå var både Tyskland og Europa formelt delt i to blokker. I 1947 så lanserte USA sin president, Harry S. Truman, Truman-doktrina. Denne gikk ut på at USA skulle fungere som et slags verdenspoliti og beskytte alle frie nasjoner fra kommunismen. Samme år lanserte USA Marshall-planen, der de hjalp europeiske land, og spesielt Tyskland, med å komme seg på foten igjen etter krigen. Kravet til USA det var at alle dem som skulle få hjelpa måtte åpne opp for mer frihandel. Vi kan si at USA både ville hjelpe land etter krigen, men også hindre kommunismen i å spre seg, og de ville skaffe seg nære allierte i denne maktkampen mot Sovjetunionen. Og det gjorde de gjennom å gi penger. Stalin han ble provosert til dette, og han nekta alle østeuropeiske land i å ta imot hjelpen. Han stoppet også alle forsøk på å få til demokratiske regjeringer i Østeuropa. I Østeuropa så var det mest å bære det sosialistiske Jugoslavia, som ble ledet av Josip Tito, som klarte å stå imot Stalin. Sovjetunionen, de brukte makt. USA brukte lokkemiddel. I 1949 så ble NATO opprettet. Dette det var en militær allianse mellom flere vesteuropeiske land og USA. Avtalen den skulle sikre at et angrep på ett av medlemslandene ville bli behandlet som et angrep på dem alle sammen. Og dette skulle være en beskyttelse mot angrep fra Sovjetunionen. Som et svar på det vestlige NATO så opprettet Sovjetunionen Warszawa-pakten i 1955.
Noen av medlemslandene de var frie stater, mens andre egentlig var styrt av Sovjetunionen. Et eksempel på dette var Tsjekkoslovakia, der kommunisterne har gjort et statskupp, og de har tatt makten i landet. Selv om medlemskap i Warszawapakten i teorien var frivillig, så ble forsøk på å forlate denne unionen hardt slått ned på av Sovjetunionen. La oss ferde fra Europa og over til Asia. Japan de har tatt kontroll over store områder i Asia færre de tapt 2. verdenskrig, og de måtte gi fra seg disse områdene som de har okkupert. Mye av Kina har for eksempel vært under Japans kontroll. Etter krigen så kjempet to herrer om å få makten i landet, og kommunistiske Mao Zedong vann i 1949. Og dette, det var stort. Verdens mest folkerike land har blitt kommunistisk. Dette det var en stor seier for Sovjetunionen, og det var et nederlag for USA. Men Mao Zedong han var en hard leder, og det ble tøffe tider for det kinesiske folket de neste årene. I tillegg til store deler av Kina, så har også Korea vært under Japans kontroll. Korea de har blitt delt i to zoner etter at Japan tapt krigen. I 1945 så inngikk nemlig USA og Sovjetunionen en avtale om at Sovjet de kontrollerte den nordlige delen, og USA kontrollerte den sørlige. Begge landene de støttet regjeringen som de selv var enige med, og som var lik dem selv. I desember 1949 så trakk begge landene seg ut av Korea, slik som de hadde avtalt på forhånd. Problemet var bare at det ble store uroligheter både i nord og sør. Og allerede et hardt år senere, i juni 1950, så angrep nordkoreanske soldater Sør-Korea. Sovjetunionen de gikk inn og støttet de nordkoreanske kommunisterne, og de igjen fikk hjelp til Kina. Amerikanerne de støttet antikommunisterne i sør, og fikk hjelp til en FN-styrke ledet av den amerikanske generalen MacArthur. Krigen den vart i 3 år, og førte til at ca. 2 millioner mennesker død, og halvparten av seg her var sivile, altså vanlige folk. Da partene inngikk en våpenhvileavtale i 1953, så gikk grenser mellom nord og sør omtrent akkurat der den har vært, og krigen den har altså ikke løst noen ting. Landet er fortsatt delt, og på grensen så finnes det en demilitarisert zone som blir voktet av soldater. Og krigen i Korea den ble faktisk aldri offisielt avsluttet. Da Stalin døde i 1953, så tok Nikita Khrusjtsjov over. Og etter dette så roet konflikten mellom Sovjet og USA litt i hvert fall for en stund. Og mye av grunnen til dette det var at begge landene de har rukket å utvikle svært kraftige atomvåpen på denne tida, og en atomkrig mellom dem ville ha blitt katastrofal. Denne perioden med litt ro den ble fram til 60-tallet, og da var det flere viktige hendelser som gjorde at verden kom veldig, veldig nære å bryte ut i en stor atomkrig. I 1961 var Sovjetunionen blitt mektig lei til at mange godt utdannet unge østtyskere emigrert, altså flyttet bort fra DDR til Vest-Tyskland, gjennom den helt åpne grensa som gikk mellom Øst-Berlin og Vest-Berlin. Dette det gjorde at Øst-Tyskland strevet økonomisk, og Khrusjtsjov krevde at Vestmakten skulle trekke seg ut, og at Øst- og Vest-Berlin skulle slå seg sammen til én by. Natta mellom 12. og 13. august 1961 det blir kalt for den hete natta. Østtyske soldater de rullet ut piggtråd, og de stengte grenser mellom de her to bydelene. Senere så ble det bygd en mur i rundt hele Vest-Berlin, og dette var den berømte Berlinmuren. De som prøvde å krysse grenser, de ble skutt av vaktene. Den amerikanske presidenten, John F. Kennedy, han gjorde ikke noe for å stoppe denne byggingen.
fordi han mente at det var bedre at det ble satt opp en mur enn å risikere krig med Sovjetunionen. Samme år som muren ble reist, altså 1961, så dukket det opp problemer i Amerika. Fidel Castro han kom til makten på Cuba i 1959, og staten tok da kontrollen over bedrifter og handel som amerikanerne tidligere har styrt. Dette likte ikke USA, og de sluttet å kjøpe varer, sånn som sukker, fra Cuba. Sovjetunionen de ville støtte Cuba, siden landet var USA sin fiende, så de kjøpte de kubanske varene i stan. Sovjetunionen har nå skaffet seg en alliert i Latinamerika. John F. Kennedy han prøvde å fjerne Fidel Castro som leder, og han støttet en gruppe utflyttet kubanere i å prøve å ta fra Fidel Castro makten. Dette mislyktes totalt. Året etter, i 1962, så oppdaget amerikanerne at Cuba har givet Sovjetunionen lov til å plassere atomraketter på øya. Dette var langdistanseraketter som kunne skytes inn i USA og ødelegge hele byen. Kennedy han krevde at rakettene de måtte bort. Han torde ikke bombe Cuba i frykt for å utløse krig, men han sendte ut krigsskip som omringet Cuba og som stoppet Sovjetunionen i å frakte flere raketter dit. Verden holdt mest opp pusten da to sovjetiske skip likevel fortsatte mot Cuba. Folk følte med på nyheten. Kom Sovjetunionen til å bryte den amerikanske skipsblokaden? Heldigvis så beordret Khrusjtsjov skipene til å snu. Og etterpå er denne hendelsen ble kjent som Kubakrisen. Verden har vært så nærme 3. verdenskrig. Og etter dette så fjernet Sovjetunionen og rakettene sine fra Kuba, og USA de lovet å ta bort sine raketter fra Tyrkia i Europa. De to landene de bestemte seg også for å slutte med prøvesprengingen av nye atombomber. Og for å unngå en lignende krise igjen, så fikk lederne i Sovjet og USA en direkte telefonlinje, så de kunne ringe hverandre i stedet for å gå via andre folk hele tiden. I 1963 så brøt det ut en ny konflikt, og forholdet mellom USA og Sovjetunionen ble satt på prøve enda en gang. Vietnamkrigen huskes som et meningsløst blodbad. Vietnam var tidligere en fransk koloni, og under 2. verdenskrig så har Japan okkupert landet. Det ble mye uro i Vietnam i 1945, da Japan mistet kontrollen, og Vietnam erklærte seg uavhengig fra Frankrike. Frankrike ville ikke gi fra seg makten, men de tapt flere viktige kamper, og i 1954 så ble det til slutt inngått en avtale om at Vietnam skulle deles i to. Nord-Korea har kommunistisk styre og ble ledet av Ho Chi Minh i nord, og i sør så bestemte antikommunisterne, ledet av Diem, eller Siem. Det var stor urolighet i landet, og til slutt så brøt det ut borgerkrig. Ho Chi Minh han har lyst til å samle Vietnam til ett kommunistisk land. USA var veldig nervøs. De var nemlig redd for det de kallet for en dominoeffekt. De så for seg at hvis ett land ble kommunistisk, så ville det spre seg, slik at nabolandet også ville føle dette. Ett og ett, akkurat som dominobrikker. Derfor så støttet USA Sør-Vietnam med penger og våpen. Sovjetunionen og Kina støttet nordvietnameserne. USA de gjorde alt de kunne for å slå Ho Chi Minh. Kommunisterne skulle ikke vinne. Amerikanerne sendte bombefly, soldater, skip og helikopter. De kjempet mot de nordvietnamesiske guerillasoldaterne, Vietcong. Det var umulig å se hvem som var en vanlig innbygger, og hvem som var soldater. Og mange uskyldige mennesker ble drept.
USA brukt grusomme våpen og metoder i denne krigen. Amerikanerne slapp mest av 3 ganger så mange bomber over Vietnam fra 1965 til 1973, som det ble sluppet under hele 2. verdenskrig til sammen. Det aller verste eksempelet på USA sin brutalitet er massakren i en landsby som vi kaller for My Lai. Og dette det skjedde i 1968. Omtrent 500 innbyggere ble voldtatt og slaktet ned. De fleste av dem her, de var kvinner og barn. Og dette det ble en skandale. Amerikanske fly slapp også det geléaktige og svært brennbare stoffet napalm over jungelområdet. Og dette gjorde de for å brenne bort skog og lettere kunne se soldatene som gjemte seg der. Og hvis det stoffet her traff mennesker, så klistret det seg til hår, hud og klær, og det ga folk store brannskader, og mange ble kvært på grunn av at flammene brukte opp alt oksygenet. De fikk ikke pust. Det kjemiske våpenet, som ble kalt Agent Orange, det ble også brukt. Og dette ble brukt for å ødelegge matforsyninger og ødelegge skogene hvor soldaterne holdt til. Det stoffet her, det lak inn i kroppene til dem som ble rammet. Det for inn i maten og i grunnvattnet. Og i vatten så kan dette stoffet leve i minst 100 år. Mange død på grunn av det, og i flere 10 år etter krigen så har mange vietnamesiske babyer vært født med skader eller manglende hender og føtter, for eksempel. Og dette var på grunn av skadene som Agent Orange har forårsaket. Etter hvert så fikk krigen mer og mer negativ oppmerksomhet hjem i USA. Ungdommer ble jo sendt som soldater til en krig som mange ikke så poenget med. Protestsanger og marsjer visste tydelig hva den amerikanske befolkningen syntes om denne krigen. Og da Richard Nixon tok over som president i 1969, så reduserte han antallet soldater, og i 1973 så ga USA til slutt opp. Krigen i Vietnam kunne ikke vinnes. I 1975 så måtte den sør-vietnamesiske regjeringshæren også gi tapt. Og da har 5 millioner mennesker vært enten skadet eller drept. Nord-vietnameserne, de har seiret, og Vietnam det ble ett kommunistisk land. Samtidig så fall også nabolandene Laos og Kambodsja til kommunisterne. Kambodsja for eksempel, de ble styrt til grupper som hette for Røde Khmer, og de ble styrt av den hensynsløse Pol Pot. Alt dette, det ble et stort nederlag for USA. Vietnamkrigen, Kuba-krisen og byggingen av Berlinmuren, det var ikke det eneste som skjedde på 60-tallet. Sovjetunionen, de har sagt at de kunne gå inn i et annet land hvis det kommunistiske styret der var trua. Dette det kaller vi for Brezhnev-doktrinen. Da Tsjekkoslovakia valgte den nye lederen, Aleksandr Dubček, i 1968, så ble Sovjetunionen veldig bekymret. Dubček han prøvde nemlig å forbedre de økonomiske problemer som Tsjekkoslovakia har på denne tiden. Og det ville han gjøre ved å gi innbyggerne flere rettigheter og økonomisk frihet. Han ville også tillate flere partier i landet. Han ville gi kommunismen det han kalte for et menneskelig ansikt. Tsjekkoslovakia var med i Warszawapakten, og de prøvde å berolige Sovjetunionen med at de kom ikke til å forlate alliansen. Sovjetunionen godtok ikke Tsjekkoslovakias forsøk på demokratisering, og de sendte 500 000 soldater for å erstatte lederen for reformen, og sette inn ledere som var tro mot det kommunistiske styret i Sovjetunionen i stan. Resten til verden kritiserte Sovjetunionen for hvordan de behandlet Tsjekkoslovakia. I løpet av hele 50- og 60-tallet så konkurrerte USA og Sovjetunionen om å utvikle flere og bedre kjernevåpen. De utviklet langdistanseraketter som kunne sende bomber til den andre siden av jorda.
terrorbalansen mellom USA og Sovjetunionen, det betydde at begge to var redde for å angripe den andre. Fordi de visste at et angrep ville føre til garantert gjensidig ødeleggelse. Eller mutually assured destruction, som det heter på engelsk. Stemninga var spent og preget av frykt over hele verden. Og i tillegg til dette våpenkappløpet, så foregikk det også en konkurranse i verdensrommet. Romkappløpet, det var fra sånn ca. 1957 og fram til 1975. Og de to stormaktene, de har lyst til å være først ut med å utforske verdensrommet, sende opp satellitter og få mennesker til månen. Den nye teknologien som de fant på, den kunne også brukes til å spionere på fienden, eller brukes for å få enda mer effektive våpen. I 1961 så var kosmonauten Yuri Gagarin det første mennesket i verdensrommet. Og dette det ble en viktig propagandaseier for Sovjetunionen. I 1969 så ble amerikanske Neil Armstrong første menneske til å sette sin fot på månen. Og etter dette så roet dette romkappløpet seg ned litt. På 70-tallet så det endelig ut som at USA og Sovjetunionen skulle klare å stoppe våpenkappløpet. Lederne for de to landene de møttes i 1972 og 79 for å underskrive SALT I og SALT II-avtalene, som gikk ut på at begge landene skulle redusere antallet raketter. 35 land skrev også under på Helsingfors-erklæringen. Dette var i 1975, og denne erklæringen her skulle sikre menneskerettigheter, større pressefrihet og det å minske bruken til vold når man skulle løse en konflikt. Dette det var starten på nedrustning og et bedre forhold mellom USA og Sovjetunionen. I 1979 så snudde den positive utviklingen. Sovjetunionen de invaderte Afghanistan. USA og 60 andre land de svaret med å boykotte OL i Moskva i 1980. Den amerikanske presidenten, Ronald Reagan, han var svært antikommunistisk. Det begynte et nytt våpenkappløp på denne tida. USA de plasserte ut raketter i Europa, og det kunne de gjøre takket være NATO-samarbeidet. Og Reagan han startet prosjektet Star Wars, eller Stjernekrig, i et forsøk på å utvikle et missilforsvarssystem. Og det her fungerte sånn at ved hjelp av laserteknologi så kunne du skyte ned fiendene sine satellitter og raketter. I 1985 så ble Mikhail Gorbatsjov ny partisjef for det sovjetiske kommunistpartiet. Det iskalde forholdet mellom USA og Sovjetunionen, det ble bedre. Gorbatsjov han innførte en ny politikk basert på glasnost, åpenhet, og perestroika, som betyr omstrukturering. Gorbatsjov han prøvde egentlig å få på plass reformer for å berge kommunismen sin i fremtid. Men han endte i stedet opp med opprør over hele Østeuropa. Det ble revolusjon. I 1989 så braket det løs. Først kom opprøret i Ungarn og i Polen. I Polen så samarbeidet fagforeninger kalt Solidaritet og den katolske kirka, som står veldig sterkt i Polen. Ungarn de åpnet opp grensene sine mot Østerrike, og mange av de innestengte innbyggerne i DDR, altså Øst-Tyskland, de flykta gjennom denne grensa her. Og mange av de som ble igjen, de protesterte mot myndighetene. I november så ble grenseovergangen gjennom Berlinmuren åpnet, og ivrige tyskere de begynte å rive ned deler til muren. Og dette det ble sendt på TV. I ettertid så hadde dette vært kjent som Berlinmurens fall. Og bare en måned senere så erklært Reagan og Gorbatsjov at den kalde krigen var over. Etter dette så gikk det ikke lang tid, før Sovjetunionen ble stadig mer svekket. Landet de har skyhøy gjeld, og Gorbatsjov har mistet kontrollen.
I 1991 så kollapsa hele Sovjetunionen. Og da var det mange som var spent på hva var det som skulle skje med de her tidligere sovjetrepublikkerne. For historien har nemlig lært oss det at det sjelden går bra når en overmakt plutselig blir bort. Heldigvis så visste det seg at de tidligere østblokklandene de har lyst på demokrati, og de ville bli med i NATO og EU. Men livet det var ikke enkelt for mange av mennesker som bodde i Østeuropa, siden mange av arbeidsplassene ble bort når Sovjetunionen forsvant, og folk mistet for eksempel pensjonen sin. Politifolk, lærere, leger og andre som ikke har fått lønn på flere måneder, tok imot bestikkelser for å kunne klare seg. Og slik korrupsjon og annen kriminalitet, det gjorde livet vanskeligere for mange mennesker. I dag så er forholdene i Østeuropa mye bedre, men de sosiale forskjellene er fortsatt større enn her i Norge og resten av Vesteuropa. Så, for å oppsummere. Den kalde krigen var en maktkamp. Verden opplevde en fantastisk teknologisk utvikling, men også frykt for hva en atomkrig kunne bety. Landegrenser ble stengt. Undertrykkelse førte misnøye og opprør, og så snart ei stormakt forsvant, så ble det et makttomrom som skulle fylles. USA ville bekjempe kommunismen for enhver pris, og de brukte både makt og nye våpen for å få det til. Mange uskyldige liv de gikk tapt under den kalde krigen, og verdenssamfunnet håpet at det aldri blir en lignende konflikt igjen.